Hei, jeg heter Ola Langnes Øyen og jobber i Utdanningsdirektoratet. I sesjon 4B på Nokio så skal jeg snakke om hvordan vi har effektivisert måten vi jobber med høringer på. Så hvis du lurer på hvordan man kan gå fra en ukes arbeid til 5 minutter, så kan du høre på mitt innlegg på Nokios.